Herre president, idrett det er en kilde til glede og overskudd, både fysisk og psykisk, også når vi som tilskuere får kjenne idrettsglede. Det har vi ikke minst de siste ukene bekreftet fra VM i Falun. Den gode konkurransen, hvor alle deltar på like vilkår, er vesentlig for å fremme sportsånd. Og respekten for motstanderen og enighet om felles regler og verdier, det er viktig og god lærdom som både barn og voksne tar med seg på andre arenaer i livet. Kampfiksing, det hører overhovedet ikke hjemme i dette, men er en trussel for idretten sitt verdigrunnlag, integritet og omdømme på lik linje med doping. Europarådet vedtok i juli i fjor en ny konvensjon om manipulering av idrettskonkurranser, altså kampfiksing. Formålet det er å styrke mulighetene til å forebygge, oppdage, men også sanksjonere slike manipuleringer. Den nasjonale og den internasjonale koordineringen mellom offentlige myndigheter, spillselskaper og idretten skal styrkes. Under det europeiske idrettsministermøtet i september i fjor så signerte jeg den nye konvensjonen for Norge som ett av 15 land. Og 9. desember så ble altså Norge det første landet som ratifiserte konvensjonen. Og så hører det også med at konvensjonen har foreløpig ikke trådt i kraft. President, å sikre god oppfølging av konvensjonen, det er en høy prioritet. Det er grunnen til at Kulturdepartementet og Europarådet skal arrangere et internasjonalt seminar i Norge den 17. til 18. mars. Der vil vi stille sentrale spørsmål i arbeidet mot kampfiksing. Hvordan skal vi koordinere arbeidet mellom offentlige myndigheter? Hvordan skal vi sikre en effektiv informasjonsutveksling mellom spillselskap, idrettsorganisasjoner og offentlige myndigheter, både nasjonalt, men også internasjonalt? I konvensjonen så heter det at alle parter skal etablere hver sin nasjonale plattform i arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser. Når vi nå etablerer en nasjonal plattform i Norge, så er det to sentrale hensyn som skal ivaretas. For det første så må den ivareta det Norge har forpliktet seg til i denne konvensjonen. Og for det andre så skal våre behov for styrket informasjonsutveksling og samordning mellom berørte parter i Norge ivaretas på en god måte. Kulturdepartementet har i denne saken hatt en tett og god dialog med våre samarbeidspartnere i det nasjonale samarbeidsforumet mot kampfiksing. I tillegg til Norsk Tipping og Lotteri- og Stiftelsestilsynet så er både Idrettsforbundet, Fotballforbundet, Kripos, Norsk Rikstoto og Travselskapet representert der. Der har vi også drøftet hvilke oppgaver som skal ivaretas og hvilke kompetansekrav som skal stilles. Basert på disse drøftingene så har Kulturdepartementet altså nå besluttet at en slik nasjonal plattform, eller en enhet i Norge, skal etableres hos Lotteri- og Stiftelsestilsynet. Lotteri- og Stiftelsestilsynet er alt en viktig partner i det nasjonale samarbeidsforumet mot kampfiksing. Ved å plassere ansvaret nettopp der, så vil de kunne dra nytte av sin betydelige fagkompetanse på området, og samtidig sikre en god kobling mellom arbeidet nasjonalt, og ikke minst også opp mot samarbeidspartnerne. Målrettet forebyggende tiltak mot manipulering av idrettskonkurranser forutsetter kunnskap om hvilke utfordringer vi står overfor. Den nasjonale plattformen skal bidra med gode trusselvurderinger som berørte parter kan bruke i deres forebyggende arbeid. Den skal også kunne komme med anbefalinger i konkrete kunnskapsbaserte tiltak. I tillegg så skal den nasjonale plattformen gjennom informasjonsinnhenting, analyse og videreformidling av informasjonen bidrar til å avverge og også avdekke konkrete tilfeller av manipulering av idrettskonkurranser i Norge. Kulturdepartementet arbeider nå med å utforme de konkrete detaljene som skal knytte seg til etableringen av en nasjonal plattform, og dette gjør vi i nær dialog med Lotteri- og Stiftelsestilsynet. For regjeringen, president, så er det viktig at Norge ivaretar arbeidet mot kampfiksing på en god og effektiv måte. Vi vil derfor sikre nødvendige økonomiske ressurser til dette arbeidet gjennom spillemidlene til idrettsformål. Det er min vurdering at den nasjonale plattformen vil ivareta de hensynene som ligger til grunn for representantforslaget. Gjennom et bredt samarbeid med styrket informasjon og kunnskapsutvikling, både nasjonalt og internasjonalt, så vil vi legge grunnlaget for en mer målrettet tiltak, slik at alle parter kan ivareta sine oppgaver på en effektiv måte og stå sterkere rustet til å bekjempe kampfiksing. Jeg føler meg trygge på, ærede president, at det ikke er noen stor uenighet om det som er målet. Og da er det også viktig at vi jobber sammen for å være sikre på at vi klarer å gjøre det som er mulig for å hindre at vi får en negativ utvikling i årene som kommer.
Da blir det replikkskifte. Rigmor Aasrud. Jeg takker statsråden for informasjonen om hva som skal være en nasjonal plattform. Men president, det er litt vanskelig for meg å finne ut hva som er forskjellen på det samarbeidsforumet som er etablert i dag, og det som er den nasjonale plattformen. Det er jo de samme aktører som er der allerede. Formålet med den plattformen er informasjonsutveksling og kompetansedeling. Forumet ledes av Lotteritilsynet. Så hvis statsråden kunne si noe mer om hva er forskjellen på det som er dagens situasjon og det som er det nye som nå foreslås. Og det andre, president, som jeg vil bruke anledningen til å få statsråden til å si noe mer om, som jeg ikke hørte, det ble sagt noen ting om i innlegget hennes. Hvordan tenker man å ivareta de utøvere som blir berørt av kampfiksing, som vil bli stående i en ganske spesiell situasjon inntil sakene er avklart? Statsråd Widvey. President, for det første så er det slik som jeg sa, den nasjonale plattformen den får veldig mange oppgaver. Det er behov for å ha noen som koordinerer det, selv om dette samarbeidsforumet kommer til å bestå. Så er det jo veldig viktig at man også får noen til å koordinere dette arbeidet. De skal både innhente opplysninger som er relevante for bekjempelsen av manipulering av idrettskonkurranser. De skal også analysere den mottatte informasjonen, og de skal også videreformidle aktuell informasjon til berørte organisasjoner, for å nevne noen av de mange oppgavene som denne nasjonale enheten må ivareta. Jeg ser for meg at det blir et sekretariat, at det kommer til å bli ansatt noen personer som får ansvaret for å koordinere og lede dette viktige arbeidet fremover. Men så er det viktig i forhold til dette samarbeidsforumet, det er jo mange forskjellige enheter som har forskjellige oppgaver som de skal ivareta, og da er det viktig å knytte dette opp mot denne koordineringen koordinerende rollen som denne nasjonale enheten skal ha. Aasrud. Ja, takk, president. Jeg registrerte at statsråden ikke svarte på det om enkeltutøvere, men det kan få anledning til å svare på dette spørsmålet her sånn. Men finansiering av et sånt organ, dette er jo et samfunnsproblem som jeg synes det er. Jeg kunne gjerne tenke meg å høre statsrådens begrunnelse for hvorfor det kun er de spillemidler som går til idrettsformål som skal brukes til å dekke de kostnadene en sånn enhet har. For dette er jo et problem som ikke er, altså det er jo ikke idretten som er skyldig at disse problemene oppstår. Det er jo langt andre grupper i samfunnet som sørger for at kampfiksing foregår. Så hvorfor er ikke dette et ansvar som man også tar av storsamfunnets penger og ikke av idrettens andel av spillemidler? Statsråd Widvey. Ærede president, nå er det sånn at kostnadene ved etablering av denne driften av en sånn nasjonal enhet, det synes vi er rimelig at det dekkes av de spillemidlene til idrettsformål. Vi vet jo også det at når det gjelder i forhold til antidoping, så er jo det også midler som går over spillemidlene i dag, selv om det er ulike andre samfunnsaktører som også har et ansvar for å være med på og følge opp når det er konkrete ting som blir avdekket. Jeg mener det at arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser, det inngår jo som en viktig del av den statlige idrettspolitikken, og derfor så mener det er naturlig at vi bruker spillemidler til å sikre den økonomiske rammene for en nasjonal plattform fremover. Så er det slik at de ulike andre aktørene i dette forumet, de har jo ansvar for å være med på å følge opp. Jeg har jo spesielt merket til at det ble sagt i innlegget fra Aasrud tidligere at det er jo noen av andre land som allerede har fulgt opp med lovgivning, og det er jo også blitt gjort i Norge. Aasrud. Ja, takk. Det siste spørsmålet vi til kulturministeren dreier seg om den innstillingen som er presentert her i dag, der regjeringspartiene angriper Norges idrettsforbund for å ha meninger om kampfiksing knyttet til boksing. Og da er mitt spørsmål til idrettsministeren, er idrettsministeren enig i det angrepet, og hvordan vil man nå sørge for at den uorganiserte idretten, altså den idretten som ikke er en del av Norges idrettsforbund, som for eksempel proffboksing ikke er, undergis de samme regler og det samme forebyggende arbeid og den samme finansieringsbiten som det vi ser i det forslaget som statsråden her refererer. Statsråd Widvey.
President, kampfiksing det er jo blitt et økende problem i internasjonal idrett, og vi har jo sett en økning de siste årene, og de fleste tilfellene, kjente tilfellene, det knytter seg til fotball. Men så er det også registrert en del saker innenfor andre typer idretter, både individuelle idretter og også lagidretter. Og kampfiksing det er jo ikke en utfordring som knytter seg særskilt til profesjonell boksing. Og så tror jeg at det er viktig, i hvert fall fra regjeringens side, at det har høy prioritet å styrke arbeidet mot manipulering av idrettskonkurranser, og det er derfor det er så viktig å få etablert denne enheten og jobbe også tett på et internasjonalt nivå.